Halleluja. Jeg skal tale om at nåden er større. Halleluja. Hvis du leser i Rombrev 5, i vers 20, jeg leser fra vers 17, Rombrev 5, 17, utover. For om døden kom til å herske ved den ene, fordi denne ene falt, hvor meget mer skal da de som mottar nådens og rettferdighetsgavens overstrømmende rikdom leve og herske ved den ene, Jesus Kristus? Altså liksom en manns overtredelse ble til fordømmelse for alle mennesker, slik blir også en manns rettferdig gjerning til livsens rettferdiggjørelse for alle mennesker. For liksom de mange kom til å stå som syndere ved det ene menneskets ulydighet, så skal også de mange stå som rettferdige ved den enes lydighet. Men loven kom til for at fallet skulle bli stort. Men der synden ble stor, ble nåden enda større. For liksom synden hersket ved døden, så skal også nåden herske ved rettferdighet til evig liv ved Jesus Kristus, vår Herre. Legg merke til vers 20. Men der synden ble stor, ble nåden enda større. Så går vi til 2. Korinterbrev, 12. kapittel. Fra vers 1. Jeg må altså rose meg, enda det ikke er til gang. Men jeg kommer nå til syner og åpenbaringer fra Herren. Jeg kjenner et menneske i Kristus. Om han var i legeme, vet jeg ikke. Eller utenfor legeme, vet jeg ikke. Gud vet det. En som for 14 år siden ble rykket like inn i den tredje himmel. Jeg kjenner dette mennesket. Om han var i legeme eller utenfor legeme, vet jeg ikke. Gud vet det. Han ble rykket inn i paradis og hørte usigelige ord som det ikke er tillatt for et menneske å tale. Denne mann vil jeg rose meg av, men av meg selv vil jeg ikke rose meg av, uten av min svakhet. For om jeg allikevel skulle ønske å rose meg, ville jeg ikke bli en dåre, for det jeg sa ville være sant. Men jeg lar det være for at ingen skal ha høyere tanker om meg enn det han får se ved å se meg og høre meg. Og for at jeg ikke skal opphøye meg av de overmåte store åpenbaringer, har jeg fått en torn i kjødet, en Satans engel, som skal slå meg, for at jeg ikke skal opphøye meg. Om denne ba jeg Herren 3 ganger at den måtte vike fra meg. Men han sa til meg, min nåde er nok for deg, for min kraft blir fullendt i svakhet. Derfor vil jeg helst rose meg av min svakhet, for at Kristi kraft kan bo i meg. Derfor er jeg vel tilfreds i svakhet. Under mishandling, i nød, i forfølgelser og trengsler for Kristi skyld. For når jeg er svak,
Da er jeg sterk. Kjære far, jeg ber at den hellige ånd skal komme og undervise oss. Hellige ånd, du er den eneste som kan gjøre dette levende på innsiden av oss. Om jeg taler som så englene jubler, men ikke din ånd åpenbarer det for hver enkelts hjerte, så gagner det ikke, Herre. Så jeg ber, Hellige ånd, kom du som er læreren. Kom og undervis alle som hører på radio, på video, på webstrøm. Her inne, jeg ber Hellige ånd, kom og åpne våre øyne og lær oss du. Du vet hvordan du skal nå hver enkelt, så ikke vi sitter og tenker på andre ting og blir distrahert av våre egne bekymringer. Men at lyset kan komme, at løsninger kan åpenbare seg, at ord kan komme fra deg i Jesu Kristi navn. Og la den som søker kunnskapsord få et kunnskapsord i Jesu Kristi navn. Halleluja. Hvorfor skal jeg ha det så vanskelig? Hvorfor skal jeg ha så mye problemer? Hvorfor er det så mye å kjempe med og stri med? Ja, fint. Det er det vi skal komme inn på. Så hvorfor er det så mange ting? Jeg kan nevne det etterpå, ikke sant? Når jeg er ferdig. Halleluja. Hvorfor er det så mye? Hvorfor skal jeg ha det så vanskelig? Når det ser ut som andre har det så greit. Hvorfor har jeg så mye å stri med i mitt liv? Hvorfor har det ikke gått sånn som jeg har drømt om? Hva er det for noe? Hva er det? Hvorfor skal jeg ha det som jeg har det? Hvorfor har jeg det? Hvorfor har jeg de problemene jeg har? Og så kan du gå igjennom lista. Hva som er gærent med deg? Helsemessig, økonomisk, i familien, alt som du strir med og kjemper med, som ikke har blitt sånn som du hadde ønsket deg. Er det noen som har ønsket, er det noen som har noe å streve med? Ja, helse, saker, økonomiske ting, relasjoner, på jobben. Så Guds ånd sier at der synden er stor, er nåden enda større. Der problemene er store, er nåden enda større. Der svakheten er stor, er nåden enda større. Egentlig, jo mer problemer du har, jo mer nåde trenger du. Og det er nok nåde. Det er nåde nok til alle dine problemer. Alt det du sliter med, så er nåden enda større. For Guds kraft fullendes i din svakhet. Det er jo akkurat du som har mest problemer som kan få oppleve mest nåde. Jo mer du har å kjempe med, jo mer nåde trenger, jo mer trenger du Gud. Hvis du har det veldig bra, så trenger du ikke så mye nåde. Fordi du klarer deg selv. Det går på egen motor. Du klarer det selv og tror nesten du klarer det uten Gud. Men jo verre du har det, jo bedre er det. Nei. For hver gang du møter et problem, så hvordan skal du takle det problemet?
Du må få tak i Gud. Så hver gang, det står i Bibelen faktisk, akte som glede når du kommer i alle slags prøvelser. Jakob sier det, Peter sier det. Fordi at din prøvde tro skal finnes i overflod. Den er mer kostelig enn sølv og gull. Hver gang Satan angriper deg, du vet, Jobb, han ble angrepet på mange områder. Barna ble drept, og helsa hans ble tatt fra han, og kona vendte seg mot. Alt gikk helt gærent. Så Satan, han er ute etter å gjøre livet ditt vanskelig. Det var han som ble... Gud tillot Satan å fare løs på Jobb. Og Gud tillot Satan å angripe Paulus. Det var gitt han en Satans engel som angrep han. Og han ropte og bar skikkelig tre ganger, tok det opp med Gud, ordentlig oppgjør. Og Gud sa, min nåde er nok for deg, sa han. Han sa ikke, jeg skal ta ham bort, men han sa, nåden er større enn den Satans engelen. For at jeg ikke skal opphøye meg, sa han, av de store åpenbaringene. Så var det gitt han av Satans engel, så det, han hadde noe å kjempe med han. Så han kunne ha følt at han gikk liksom på en sky i forhold til andre folk som hadde det. Han hadde den salvelsen, og det skjedde alle de miraklene, og alle skulle ønske de var som Paulus. Men Paulus hadde ting å kjempe med som folk hadde ikke egentlig lyst til å bli som Paulus, for han ble kastet i fengsel. Han ble forfulgt. Så folk, de tenkte at, nei, han, alt det han går gjennom, det har ikke jeg lyst til å gå gjennom. Hvis du ser på Jesus, så har du kanskje ikke lyst til å gå gjennom det han gikk gjennom heller. For det var ikke så enkelt det Jesus gikk gjennom heller. Så du har dine svakheter å kjempe med. Du har dine helseproblemer å kjempe med. Du har dine relasjoner. Du har ditt liv å stri med. Og Satan er sendt for å drepe deg. Han gjør alt for å drepe deg. Og stjele fra deg det du har, det du er glad i, det som betyr noe for deg. Han er for å knekke deg, angripe deg på alle plan og områder. Får han en mulighet? Han har ingen nåde med deg i det hele tatt. Han kommer bare for å myrde og stjele og ødelegge. Og skape problemer i ditt liv, hvis det er noe snakk etterpå, for vi ikke si noe nå, ikke sant? Ja. Halleluja. Så det er ting du møter på fordi du vandrer med Gud. Du er et menneske som vandrer med Gud, og du merker at livet her, det er faktisk tøft. Det er tøffe ting som skjer, som du ikke hadde håpet på og regnet med, og som du skulle ønske ikke hadde skjedd. Og du lurer på, hvorfor skal jeg ha det så tøft og vanskelig? Hvorfor kunne ikke jeg få ha det litt lettere i livet? Halleluja. Men alt det du går igjennom, det står, allting tjener til det gode for den som elsker Gud. Så jo større prøvelser du går igjennom, forfølgelse, trengsel, vanskeligheter du møter på, det gjør at du, det eneste som hjelper deg igjennom, er Guds nåde. Hvis du skal se på hvordan du har og føler deg, og er jeg bra her og er jeg bra der nå? Du blir aldri ferdig.
det blir liksom aldri helt, alt blir ikke sånn som du vil at ting skal bli I orden alt, men det blir aldri helt bra på alle områder. Men det som bra hele tiden at det en nåde I ditt liv, et nærvær av Gud, en kjærlighet fra Gud som hjelper deg gjennom alt, som bærer deg gjennom alt, som beskytter deg gjennom alt, sånn at for at du skal bli helt avhengig av Gud. Hver gang du går gjennom en prøvelse, så knytter du hjertet ditt til Gud. Du vender deg til Gud. Gud, for hver dag har nok med sin egen prøve. Hans nåde ny hver morgen. Så hver morgen så dukker det opp nye, eller hver dag dukker det opp nye utfordringer for deg og meg. Hver dag så skjer det noe nytt problem. Men I stedet for liksom, nei, kom det igjen nå. Nå som jeg trodde det endelig var ferdig med det der. Og, opp igjen, nei, skal aldri få det godt jeg. Skal aldri bli fornøyd og lykkelig jeg. Liksom. Det samme gamle spøkelse. Dukker opp igjen I dag også. Der kom det nå igjen. Og så kommer depresjonen smygende. Hvorfor skulle jeg ha det? Det der, jeg har ødelagt livet mitt at jeg skulle gjøre det. Og hvorfor skulle han gjøre det og de gjøre det? Hvorfor skulle det skje I mitt liv? Halleluja. Men det står, dette dagen Herren har gjort. Vi skal glede oss på den, fryde oss på den. For vi møter ikke dagen med motløshet sånn. Men med kraft, kjærlighet, så sindige sånn. Så når du våkner til en ny dag, så vet du, takk Gud at jeg har nåde nok for alt av problemer jeg møter på I dag. For vi nemlig problemløsere. Du møter ikke bare dine egne problemer den dagen, men andres problemer også. Andres gjeld, andres byrder, andres bekymringer, andres depresjon, andres smerter og frykt og angst, de kommer med hele bøllingen, holdt jeg på å si. De kommer med hele ryggsekken til deg og smeller den på bordet. Løs det her. Men du har lært å løse dine egne ting, for du har fått nåde. Og du vet at nåden gjelder alle. Det nåde nok å få for alle. Så du blir ikke sjokkert lenger. Du har mistet skrekken. Det ingenting lenger som kan få deg forskrekket. Du har vært igjennom alt. Prøvet I alt, du har hatt alle problemer som finnes. Alle djevler I verden har angrepet deg, og du har overlevd det. Så du kan hjelpe andre som har demoner på gang. Eller på gangen. Du begynner å bli vant til at nåden rekker. Der hvor synden stor, min synd stor, det nåden enda større. Der din synd stor, nåden enda større. Det foreldrene mine gjorde feil, nåden dekker det. Det andre har gjort feil og tatt fra meg, stjålt fra meg eller såret meg med. Det nåde for dem også. Det rekker for dem også. Det rekker for hele kompaniet, hele, alle og enhver. Jeg bør ikke gå og være bitter på noen. For Guds nåde har gjort opp for dem. Jeg kan være fri fra bitterhet og anklage på grunn av det de gjorde mot meg den gangen som ødela hele mitt liv. Halleluja. Så der hvor synden stor, nåden enda større. Så det en nåde hver dag til å tåle det som kommer til deg den dagen.
Det er nåde til å lykkes. Det er nåde til å seire. Det er nåde til å overvinne. Så du våkner i den rettferdige lever i tro. Du tror at når du våkner, så får du en fin dag. Det er nådens dag. Det er ikke problemenes dag. Det er nådens dag. Problemene kommer, men nåden er større. Nåden er større enn alle dumhetene du har gjort. Nåden er større enn andres dumheter. Og det de dumme de finner på den dagen. Alt det irritable som foregår. For du lærer deg å leve i en nåde, strøm av nåde. Du har vært igjennom så mye problemer at du har lært at det er bare en Guds nåde som holder meg, liv i meg. Som holder meg oppe, som holder det gående. Hadde ikke vært for Guds nåde som vært ute med meg. Men av Guds nåde er jeg den jeg er. Og hans nåde har ikke vært forgjeves. Jeg har arbeidet mer enn dere alle, sier Paulus. Dog ikke jeg, men Guds nåde. Halleluja. Det er nåde nok for alt vi møter på. Vi slutter å være bekymret. Bekymring kommer av en misforståelse. For du tror at nåden ikke rekker. Så det kommer til å gå dårlig, den der saken som har dukket opp nå. Men Guds nåde rekker. Fordi du har lært å kjenne Guds kjærlighet, Guds nåde. Samme hvor mye gærent du har gjort, så er det nåde nok. Det er ingenting kan skille deg fra Guds kjærlighet. Du klarer ikke å få gjort så mye gærent at det ikke er igjen nåde. Du kan prøve så godt du kan. Det gjør du kanskje også. Halleluja! Det er en åpen dør like inntil nådens trone. Jesus banet en ny og levende vei like inn i helligdommen. Vi kan komme inn for nådens trone for å få miskunn og nåde til hjelp i rette tid. Jeg håper du har funnet veien dit hver dag. At du tar en tur. Det er ikke så dumt å komme med ryggsekken daglig inn for nådens trone og slenge alle byrdene der. Alt som tynger, alt som bekymrer. Og så få heller en ny påfyll med nådegaver og hjelp, bytte ryggsekk. Du kommer med alle steinene og alle tunge byrder til Gud, og du er så vidt du klarer å komme inn for Gud. Gud, jeg holder på å drukne alle problemene her. Sånn. Orker ikke mer, Gud, jeg gir opp. Når man kaster stein på meg og hiver meg ut i bekken, jeg holder på å drukne. Gud, hjelp meg. Og så tar du hele sekken, og så slenger du syndebyrdene og alle steinene du har fått i hodet. Men du har jo frelsens hjelm, så det er ikke noe problem. Og så får du en nådesekk med all den utrustning du trenger. Penger er det nok av hos Gud. Han er rik nok for hver den som påkaller han. Gud mangler ikke 5 øre. Han er den rikeste mann som finnes. Jesus er en mann, dere vet at han er sant menneske. Så han er den rikeste mann, æren og makten og rikdommen hører han til. Sølv og gull hører han til. Han mangler ikke 5 øre, han. Du må ikke gi til Gud fordi at Gud er fattig. Du må gi til Gud fordi du er fattig. Så du kan bli rik sånn som han. For han ble fattig for at du skulle bli rik. Men han er ikke fattig nå igjen. For han er nå ved Guds høyre hånd. Som Guds arving. Han alt hører han til. Det var akkurat på korset han tok på seg all synd og fattigdom og nød. Halleluja! Amen.
Kibrasanda! Det er håp for deg også. Amen. Hei, nå kan du hyle litt. Ja, det er greit. Kom i ånden, du. Ja, sånn ja. Amen. Amen, broder. Er det gutt eller jente? Søster. Halleluja. Jeg har sett Guds nåde stor, synger Råge, ikke sant? Og så videre. Jeg har sett Guds nåde stor. Det er en av sangene til Åge. Vi blir så vant til Guds nåde. Vi må lære å leve den nåden. Ikke ta over alle problemene fra Gud. Han klarer det, han. Ikke ordne opp for Gud. Han klarer å ordne opp han. Ikke ta over Guds jobb. La Guds nåde ordne opp i alt. Han er rik nok. Han kan. Prøv ikke å helbrede folk selv. La Gud helbrede folk. Prøv ikke å være en sånn helbredelsespredikant så det sliter livet av deg. Det er Guds nåde. Det er en nådegave det å helbrede folk. Du kan skrike og stå på hendene, folk blir ikke helbredet av det. Det er Guds nåde som virker. Vi bør ikke gjøre sånn sirkusmanøver for å få Gud til å gjøre noen ting. Vi bare kobler inn i nåden. I tro. Han hjelper meg. Han hjelper meg med alle mine problemer. Han fikser opp igjen det jeg har gjort gærent. Han hjelper meg å lykkes. Jeg gleder meg hver dag, for nåden er så stor. Hvis du har problemer, så er det fordi du ikke ser hvor stor nåden er hver dag. Du kan se et stort problem og liten nåde. Eller du kan se en stor nåde og et lite problem. Grunnen til at folk er bekymret, de ser et stort problem og lite nåde. Men hvis du ser en stor Jesus som kom med nåde og sannhet, jo mer du får se Guds nåde, jo gladere blir du. Det er ingenting som får deg til å bli bekymret lenger. Du klarer ikke å bli sur omtrent. Ja, noen klarer å få meg til å bli sur av og til. Har dere opplevd noe lignende dere, eller? Halleluja. Tenk at vi er elsket av Gud. Det er nåde nok til å bære hele elendigheten din. Svakhetene, sykdommene, smertene, gikta. Nåden bærer gikta gjennom til seier også. Selv om det knirker i alle ledd, så er nåden enda større. Selv om det skriker når du prøver å stå på senga. Du har vondt overalt, så er nåden enda større. Du får nåde til å krabbe bort. Ta de første skritt i tro, så får du mer nåde. Så kryper du. Ikke gi opp. Det er nåde nok. For hans kraft fullendes i din skrøpelighet. Gud elsker sånne skrøpelige folk som ikke klarer seg selv. Som trenger nåde. Du vet, dem som klarer seg selv, dem klarer seg uten Gud. Men Gud kommer til dem som trenger han. Han liker å hjelpe de som er svake og elendige og dumme, til og med. Det er lov å være dum også.
For du kan få nåde selv om du er aldri så dum. Om du ikke skjønner noen ting, så er det nåde for deg likevel. Om du er tett som en så er nåden enda større. Det er håp for alle. De får vise og forstandig, men de som ikke er helt med også. Det er bare å lære å kjenne han som er nåden. Det er nåde hver dag. Når det dukker opp et nytt problem, så ikke liksom tenk at nå kom det problemet her igjen, og dette her er svære problem. Nei, det kommer et nytt problem. Noen kommer med et nytt problem til deg. Og så slapper du av litt, og så sier du, Gud, hva er din nåde for det her problemet nå? Du må vise meg nåden du har for det her. Plutselig fikk jeg det problemet. De lessa det problemet opp på meg. Den regninga var liksom lagt i min. Kan ikke du hjelpe meg med den problemet her? Så er det liksom, jeg skal hjelpe. Kan ikke du hjelpe meg, sier du. Så føler jeg at, hvorfor kommer du til meg med dine problemer? Liksom? Og, hvorfor skal jeg hjelpe deg? Jeg har nok med meg selv. Men når folk kommer sånn, så kan du heller tenke deg at her har du hjelp, Gud, til både han og meg. Jeg bør ikke bli så nervøs når noen ber meg om hjelp, for jeg vet hvor vi kan gå sammen. Vi kan gå til nådens trone, så finner vi en løsning. Vi bør ikke drive og være så nervøse når folk kommer med at de skal be meg. Og vi kjenner han som fikser alt, ordner alt. Så da når noen kommer med problemer til meg, så sier ok, la oss gå til nådens trone. Det er der det egentlig er hjelp å få. Og jeg preker, jeg kan si til folk liksom at jeg kom ikke til meg og be om penger liksom, og tigg hos meg. Du må tro Gud selv, og så gi dem en skikkelig preken liksom, og for da. Men jeg har en sånn lur idé i bakgrunnen at jeg skal hjelpe deg, men du må lære deg å tro selv. Så jeg liksom benytter anledningen. Du må slutte å tigge og mase. Har du ikke tro selv? Jeg gir dem skikkelig inn, og så vet jeg at jeg har litt å gi etterpå. Men da har jeg en god anledning til å lære dem å stå på egne bein og tro selv, i stedet for å lesse alle over på meg og bær meg du, hjelp meg du. Du har alt, du kan alt. Ta over meg. Kan jeg få flytte inn hos deg? For du har det så fint, jeg har det så elendig. Halleluja. Det er noen som er sånn at de vil gjerne bo hos deg omtrent, fordi du har det så fint, og dem har det så fælt. Men skal du slippe alle inn i huset med alle sine problemer? Det er ikke alltid det er så lurt. Hvis de ber meg om det, Gud, er jeg nødt til å be dem komme inn, skal jeg gi dem alle penger, alle jeg har? De vil ha alle pengene mine, skal jeg gi dem alle pengene mine, Gud? Nei, jeg prøver å lære alle. Nei, men du må jo tro Gud selv. Gud elsker jo deg. Og så gir jeg dem en skikkelig leksjon. Så de tror nesten at får ikke noe av meg, liksom. De får bare kjeft av meg, på en måte. Men allikevel etterpå, så kanskje jeg gir litt. For da har de fått så mye at de fortjener litt for at de har hørt på alle mine prekener om hvordan de skal gjøre ting. For da får jeg gitt litt leksjon samtidig. For jeg vil at folk skal lære å stå på egne bein og tro selv og bekjenne ord. Og liksom lære å ikke bruke penger feil og lære å gi og velsigne. Vi må fostre opp folk. Men vi kan godt hjelpe, men hvis de merker at de har ikke lært det her, så må jeg gi dem en overhaling.
Sånn er det med gamle biler, ikke sant? Du må, hvis det skal gå, så må du gi dem, restaurere litt og skifte gamle rustne deler. Og halleluja, priset være Herren. Så selv om det ser så elendig ut med deg, så er det noe der hvor elendigheten er stor, er nåden enda større. Der hvor sorgene dine er store, er nåden enda større. Der hvor smertene er store, der hvor dumhetene er altfor store, så er nåden enda større. Der hvor svakheten din er enorm, så er nåden enda større. Halleluja. Du klarer ikke å lage noe problem som ikke nåden er større enn. Så det kommer til å gå bra med deg. På grunn av Guds nåde, så er det håp. Så ikke se på alt som er gærent med deg og med andre. Men se heller på Guds nåde for deg selv og andre. Ha blikket på nådens trone og ikke på alt det gærne som skjer rundt omkring. La ikke blikket være på alt det som er her nede. Og han har gjort det, og de har gjort det, og vet du hva dem har sagt? Og hvordan går det med den? Og nei, dem har det. La ikke være så opptatt av alt og alle. Det blir bare sliten å prøve å finne ut hvordan alle har det. Om det går bra eller ikke. Det er fint hvis du har omsorg, men man kan bli opptatt med folk og de svak. Alle er litt gærne, nemlig. Så hvis du blir for opptatt av folk, så blir du gæren du. Det blir jo det. Men hvis du daglig kommer til Herren og sier, Herre, jeg kommer inn for nådens trone i dag. Og jeg løfter blikket på deg, Jesus. Jeg kjenner deg, Jesus. Du har rikdom å gi til meg, nåde å gi til meg, men også alle de der som jeg vet om rundt meg som har problemer. Og når jeg ser på Jesus og ser hans øyne, hans blikk, og ser hans herlighet og ser hvem han er, så kommer tro. Det er derfor det er viktig med lovprisning daglig, ikke sant? Tilbe og lovpris og komme sammen og lovsynge. Fordi at da, når du lovsynger, så løftes ditt indre øye opp på Jesus. Det gjør det. Så begynner du å se på han. Og når du begynner å se hvem han er, så kommer det tro. Og jo mer du ser på han, jo mindre blir problemet. Jo større han blir, jo mindre blir problemet. Og jeg er sikker på det. Det finnes områder i ditt liv. Du klarer ikke å la være å tenke på det. Det er liksom et sånt problemområde. Skal jeg aldri bli ferdig med det? Men du må rive deg løs fra det også. Og slutte å tenke på det også. For det er akkurat som vi noen ganger så drar vi med oss det innenfor Gud. Men vi tenker fortsatt, Gud, ordne det problemet her. Gud, se det problemet. Å, Gud, det er et stort problem. Gjør noe med dette problemet, Gud. Gud, se her, Gud. Så er jeg liksom inne i problemet. Jeg står rett foran Gud, og jeg ser bare det problemet, for det er det eneste jeg klarer å tenke på, snakke om, og rope om, og skrike om, og gråte om. Og jeg ser bare mitt problem. Jesus, gjør noen ting. Hører du ikke når jeg holdt på 30 år og ropt på dette her? 40 snart. Når det nærmer deg 60 og 70 år, da er det slutt på problemet. Og da er det slutt på mange andre ting også. Halleluja! Kibra Sander! Det er nåde nok! Halleluja. Man må riste seg løs fra alle disse tankebygninger som gjør at vi ikke ser Jesus, men vi ser bare meg og mitt problem.
som jeg har hatt nå siden 19. Den gangen. Ja, jeg tror jeg har tenkt på det her hele livet, jeg. Halleluja! Du er fri i Jesu navn! Se på Jesus, Guds lam, som bar all verdens synd. Så blir du glad og fri fra å gå og bekymre deg. Og depresjonen og alt som plager deg. Hei! Hallo der hjemme! Sibraka. Det er bare i Jesus at man er lykkelig. Det er bare når det, han er ditt liv. Ja, men jeg har jo Jesus, så jeg klarer ikke å være sur lenger. Depresjonene, de har... Jeg prøver å finne noen, men jeg finner dem ikke igjen. Altså. De er helt borte. Jeg ser bare Jesus. Og de andre tingene forsvinner. Alt annet forsvinner. Jeg ser bare Jesus. Og da kan jeg ha litt vondt her og der. Paulus sier at den satans englen, han kom med... Du kan komme til nådens trone med krokete rygg og med rett rygg. Med hår og uten hår og med balsam. Altså, du kan komme som du er. Og skrøpelig som du er, og gråtende. Og du kan komme uten at du skal liksom gjennom en test at du er bra nok til å komme. Men kom som du er til din frelser. Kast deg i frelserens armer. Få nåde og fred og hvile og kjenne at hør hvor det stormer der ute. Her er det fredfullt og tyst. Her var det godt å ligge. Her var det jeg føler meg så trygg og glad her. Jeg er i frelserens armer. Nå har jeg lagt fra meg alt som tynger og plager. Nå har jeg Jesus, og når jeg har Jesus, så har jeg egentlig allting i han. Der har jeg all rikdom, all velsignelse, all helbredelse. Alt jeg trenger er i han. All åndelig velsignelse i himmelen har jeg fått i Kristus Jesus. Så når du har Jesus, så er det noe vits å bekymre seg lenger. For du vet at i morgen så kommer det nye problemer. Og så er det ny nåde for alt som skjer. Alt ordner seg. Det er slutt på problemene nå. Har dere skjønt det? Problemenes tid er forbi. Det er nådens tid nå. Nådens tidsalder. Sykdommenes tid og fattigdommens tid er forbi. Det er nådens tid. Det er fred og nåde fra Gud. Du bør ikke ha noe problem lenger. Si det, jeg har ikke noen problemer. Den troen der var ikke helt tent enda. Jeg har ikke noen problemer, nemlig. Si det, jeg har ikke noen problemer, jeg. Problemer er så brød for oss. Ja, men jeg spiser ikke problemene, eller? Nei, men jeg kan ikke spise problemene når jeg ikke har noen problemer. Jeg har ikke noe problemer, for jeg har nåden. Du kan velge. Du kan velge. Hva vil du ha, problemer eller nåde? Gud gir deg nåde. Djevelen kommer med problemer. Hva tar du imot? Så hver gang det kommer et problem, så sier du, nei, det er ikke til meg, det er feil adresse. Djevelen. Hver dag så kommer djevelen og sender pakker. Jeg har et nytt problem for deg, venn min. Nei, det er feil adressert. Feil adresse. Jeg har ikke bestilt et eneste problem. Halleluja. Det er noen som er så smarte. De sier, jeg har fått en forkjølelse. Jeg har fått influensa. Og har du fått det? Hvorfor tok du imot det, den idioten? Du må ikke ta imot når det kommer ting fra djevelen.
Du må si nei takk, det var feil. Du sender retur. Influensa retur til djevelen. Økonomiske problemer retur til djevelen. Alt som er gærent, det sender du i retur. Sier du, jeg har ikke fått noe sykdom. Jeg har ikke fått korona. Jeg har ikke bestilt noe korona heller. Nei, jeg har fått nåde av Gud. Og jeg har fått legedom i hans sår. Jeg har fått fred og glede hver dag. Guds rike består av glede og fred. Og jeg har ikke fått motløshetsånd. Hvis du har fått det, så hvorfor har du tatt imot den da? Den var jo ikke ment til deg. Men djevelen, han hadde en liten luring på lur. Så han prøver å sende sånne pakker, vet du, med... Hva heter sånne du har i pakka, vet du, sånne giftgreier. Han prøver å... Og så later han som det er en veldig fin gave du skal få av meg. Og så er det sånn... bombe inne der. Etter annet, det liksom åpner pakka, så tjung, så smeller det, og så... Djevelen kommer jo aldri med noe godt, så han prøver å sende et nytt problem hver dag. Og du må jo sjekke avsenderen når du kommer ting til deg hver dag. Er det fra Gud eller djevelen? Det som kommer fra djevelen, det står du imot. Så skal han fly fra deg. Det som kommer fra Gud, tar du imot. Hvis det kommer sykdom, du kan få influensa av meg. Ja, takk, nå har jeg fått influensa. Det kjenner jeg på følelsene. Jeg begynner å fryse, og jeg kjenner at feberen kommer. Og jeg har fått influensa. Og har du fått det? Ja, jeg har fått det. Ja, hvorfor tok du imot det da? Du må ikke ta imot det. Du må stå imot i Jesu navn. Vi vil ikke ha det her. Kommer korona, så sier du nei, jeg vil ikke ha det her. Det er ikke til meg. Feil adresse. Send til naboen. Hikarabakan. Halleluja. Vi tar imot gode gaver. Gud kommer med gode gaver. Han gir ikke stein når vi ber om brød. Halleluja. Vet du at Guds nåde er så stor at hver dag er det en sånn velsignelseutdeling fra Guds trone. Det er det. Det er nådegaver, daglig utdeling av gaver til de fattige. Hvis du mangler noe, så er det masse å få der. På nådens trone. Eller du kan dra på frelsesarmen og få litt mat der også, tror jeg. Det er lov å dra begge stedene. For det er litt av Guds nåde, det at frelsesarmen er der og deler ut mat også. Men vi går daglig til Guds nådes trone. For å få nåde til hjelp i rette tid. Djevelen kommer hver dag. Men det gjør ikke noe, for nåden er enda større. Det slutter ikke de der problemene der, og at de gærningene rundt deg oppfører seg på samme måte. Ting kommer igjen. Vi vil gjerne at andre skal få orden på seg, og slutt å gjøre alt som er gærent. Kan de ikke slutte med det der, og ditt og datt, og jeg skal fikse dem opp så de blir ordentlige, så jeg slipper å ha problemer med folk. Halleluja. Du må lære å leve med folk. Det er gjerne flest av oss. Jeg er litt gærent med oss alle sammen. Til og med meg. Jeg husker 85, da siste gang jeg gjorde noe gærent. Vi trenger alle nåde. Vi alle har syndet og fattes Guds nåde.
Så det er noe litt gærent med meg, og det er litt gærent med deg. Men jeg må lære å leve med deg, og du må lære å leve med meg. Vi må gi hverandre nåde. For det er nåde nok. Og det er fint det at jeg kan bære deg litt på nådens vinger. At du behøver ikke å være fullkommen og bli nervøs for at du skal gjøre noe feil, så jeg hiver deg ut, liksom. Nei, det er rom, der det er nåde, der er det litt sånn romslighet. Da. Man får lov å gjøre litt gærent. Man får lov å synge litt feil og preke litt feil og oppføre seg litt feil. Man får nåde. Man får prøve om igjen. Vi hiver ikke hverandre ut når man andre har gjort noe feil. Hvis ikke Gud hiver deg ut da. Men da er det alvor. Halleluja. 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 Se på Jesus. Se på Jesus. Nåden kom med Jesus Kristus. Der hvor synden er stor, er nåden enda større. Gud har gitt deg Jesus. Gud har gitt deg nåden i Jesus Kristus. Nåde og fred blir dere mangfoldig til del i det dere kjenner Jesus Kristus. Det er nåde nok. Hver dag er det nåde. Hver dag er nåden større enn alt som kommer imot deg. Nåden er større enn alle angrepene. Nåden er større enn alt som er galt i ditt liv. Nåden er større enn alt andre har gjort imot deg som har skadet deg. Guds nåde får deg videre. Guds nåde gjør deg glad. Guds nåde helbreder deg. Guds nåde velsigner deg. Guds nåde styrker deg. Det er nåde nok. Lev i nåden. Gå inn for nådens trone, bli fylt av nådens og bønnens ånd. Bli en nådig person. Guds nåde, den er jeg den jeg er. Og Guds nåde har ikke vært forgjeves. Hans nåde har gjort at jeg arbeidet mer enn de alle. Dog ikke jeg, men Guds nåde i meg. Nåde er en kraft. Nåde er en ånd. Nåden er et liv. Et nærvær av Gud. Det er en salvelse. Det er en overnaturlig element som bærer deg gjennom alt. Løfter deg gjennom alt. Holder deg gjennom alt. Som gjør at ikke synden regjerer lenger i ditt liv. Men nåden regjerer. At ikke problemet har herredømme i ditt liv, men nåden har herredømme i ditt liv. Nåden bærer deg gjennom til seier. Nåden løser deg. Nåden gir en evig glede inni deg. Få tak i den nåden. Søk den nåden. Treng deg inn på den nåden. Treng deg gjennom det problemet som du går og tenker så mye på. Treng deg innenfor og inn i Guds armer. Inn i nådestrømmen. Der flyter det dag og natt. Der er det glede og liv. Det er dobbeltbekken som flyter. Halleluja. Nåden er større enn alle dine problemer. Nåden er større enn all angst og smerte og bekymringer og plager i ditt liv. Halleluja! Halleluja! Jeg setter deg fri, sier Herren. Min nåde setter deg fri. Min nåde er nok for deg. Jeg bærer deg på nådens vinger.
folk og vårt land. Amen. Nåde over din familie. Amen. Amen, amen, amen. Nåden er større. Amen. Nåden er større enn alle vanskelighetene. Amen. Nåden er større enn dine sykdommer og plager. Amen. Nåden er større enn dine økonomiske problemer. Amen. Ja, Jesus. Jo! Det er nåde å få. Og hjelp i rette tid. Amen. For Gud er nådig. Amen. Og Gud er barmhjertig. Full av miskunnhet og sannhet. Nåden og sannheten kommer Jesus Kristus. Han elsker det, det er nåde. Kjærligheten er nådig. Ja, det går bra! Det ordner seg. I Jesu navn, slutt å være bekymret. Slutt å være plaget og tynget. Om du er svak og skrøpelig, så er nåden enda større. Amen. Derfor er du vel til mote i din skrøpelighet. Amen. I trengsel. I alt djevelen kommer med. Så er nåden enda større. Yes. Yes. Nåden er større enn ditt problem. Se på Jesus. Fest blikket på Jesus. All nåde kommer fra ham. Hver gang du går igjennom en prøvelse, så kobler du deg til Jesus. Jesus, hjelp meg gjennom det her. Jesus, jeg kommer, jeg klarer ikke det her alene. Det her er for vanskelig for meg å takle her. Det er for vondt. Det er for tungt. Jesus, jeg kryper til deg. Jeg kommer til deg. Jeg legger meg inn for deg. Hjelp meg, Herre. Gi meg nåde med denne sak igjen. Med alt som tynger, med alt som plager, med alt som har skjedd. Alle katastrofene. Nåden er større. Nåden gjør at du kan begynne på nytt igjen. Med friske ark og fargestifter til. Med rene ark. Halleluja! Halleluja! Gleden kommer fra Gud. Nåden kommer hver morgen. Hjelpen kommer fra Gud. I Jesu Kristi navn er du benådet. Gud har gitt deg nåde på grunn av Jesu verk på Golgata. Du får ikke det du har fortjent. Du får hva Jesus har gitt deg av nåde. Du får ikke fordi du har oppfylt kravene. Men du får fordi du stoler på hva Jesus har gjort og Jesus har sagt. Du får av nåde og ikke av fortjeneste. Det kommer til å gå bra med deg nå framover. Det kommer til å ordne seg alt sammen. Det kommer til å fungere hver dag. Du kan jobbe for å gjøre noe for Gud hver dag. Du får nåde til å arbeide for Gud. Du kan se glad ut hver dag. Du har sett Guds nåde stor. I Jesu navn ordner det seg for deg. Tro det. Ta imot nåde fra Gud. Ta imot hjelp fra Gud. Ta imot velsignelse over ditt liv. Bli fri fra din plage.
fra din sorg. Bli fri fra din smerte. Nåden er større. Guds nåde. Er ikke Guds nåde nok for deg? Er ikke det nok til å gjøre deg lykkelig? I Jesu navn, vi forløser nåden over ditt liv. Nåde og fred og glede, seier og framgang, helbredelse, økonomisk velsignelse. Allting ordner seg! Slutt å bekymre deg! I Jesu Kristi Nazarets navn, bekymringens ånd er fryktens ånd. Du tror mer på problemet enn på Guds nåde. Men lær deg til det at ok, her dukker opp et større problem enn jeg kan klare å takle. Men du vet hvor du skal gå. Og du kan lære andre å gå dit også. Ta folk i hånda og si, la oss gå til nådens trone sammen. Så får vi hjelp begge to. Ai, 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 ja da, det går bra! Seier i Jesu blod! Demonene flyr bort ifra deg! Det er de som er deprimerte. La meg være heia! Seier i kraft av Jesu blod! Herren fyller deg med kraftsånd og styrkesånd, kjærlighetsånd, visdoms- og åpenbaringsånd. Guds nåde er nok for deg, Ann-Berit! Heia, rara, heia, balansanda! Det er nåde og seier i kraft av Jesu blod. Vi bryter Satans makt over dette land og folk. Gud har seiret over Satan på Golgata. Satan er beseiret i Norge. Jesus har all makt i Norge. Jesus er herre i Norge. Han skal legge alle sine fiender under sine føtter. Hvert kne skal bøye seg i Norge. Hver tunge bekjenner at Jesus er Herre. Det er seier i Jesu blod! Vi er Guds folk og menighet som proklamerer at det er seier over dødsriket. Dødsrikets porter kan ikke stå seg mot menigheten. Jesus sa, Peter, på deg denne klippet vil jeg bygge min menighet. Og dødsrikets porter skal ikke få makt over det. Det er vi som har makt over djevelen og ikke han over oss. Det er vi som har autoritet. Se, jeg gir dere makt og trå på slanger og skorpioner over alt fiendens velde. Kan ikke du lukke døra der, så? Halleluja. Barabakuras. Vi lærer oss å seire over Satan og alle de angrep han kom med. Vi har makt over han, og han har ikke makt over oss. Herren vil ha seieren i vårt liv. Han vil ha æren og makten og herligheten. Han vil innta oss helt og ikle oss kraft fra det høye, så vi ikke går av redde harer. Vi er et seirende folk. Du er en seirende person. Du har makt over dine fiender. Kerabak, intet våpensmid mot deg skal fram. Lebrekena mahaya.
Vi er vittner om Jesu oppstandelse fra de døde. Vi setter fanger fri og løser de bundne. Vi har makt i Jesu navn. Du har makt i Jesu navn til å drive ut onde ånder, helbrede syk, løse bundne. Skynd et nådens år fra Herren. Det er vi som har det. Det er vi som er det. Vi er konger og prester. Vi er noen ting, og har noen ting, og vi kan noen ting. Vi er Guds representanter. Som Jesus var i denne verden, slik er vi nå.